Å, støtte på denne! Kom igjen, Karsvall! Nina. Hei, Karsvall! Ups. Kom igjen, Mathias! Nei! Nei, forsiktig der, Karine. Forsiktig, jeg blir redd. Legg den ut, da. Midten, da! Ikke alternativ, altså, faen. Hvem er det A-laget?
Lars, hvem det A-laget skal spille mot Sunnmøre? Jeg kjente ikke igjen det navnet, ja. Så... så pent. Morten! Du må være fullt inn igjen! Der da! Kom igjen, ja. Sinn. Pass offside! Lang offside, Andreas! Kjør, Agit! Kjør! Hold igjen, ennå! Her. Ikke så høyt da. Ja, den har vi i hvert fall.
på den, men den det var så snill at den var dritting, men det var sånn i vår lengre. Graden av det.